noen balls. Uta Kazum. Tappa den i kukken. Rett over, rett over, rett over. Ikke skje. Åh, så dikt. Nei, der hadde du noen skudder. Jeg hadde ett håp. Åh, det var deg. Det er en plen, Kazum. Bra 90. Du. Åh, lol. Nei, defuse is Dick. Dick Casper and defused. It's some heat. Surprise, motherfucker! Oh! Det var kult! Should've gone for number 4! Fuck! Apologies for the swear words. Let's keep it clean, it's a family show. Go. Go. Oh my god. Go. Whiff it! And the lead! Hello, motherfucker! Derp, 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 Nei! Oh my god! Han fikk begge det egentlig bedre. Jeg lover det. Kommer til å bli slakt da. Med one taps. Jeg mente altså at de kommer til å bli slakt da. De kommer sette. Ikke skyt. It was at this moment that he knew. He fucked up. Robin-Cola-film. En av sniper, det er broren han som spiller nå. Piker. Den smoken. Jeg hørte på stemmen hans. Det er broren hans, lillebroren. Spol, så soka. Nei! Benekter du, eller hva faen det gjør det? Soka. Yes. Han har AB, pass på. Det er på direkse, da. Det er no-scope. That no-scope, sorry. Oh! No-scope. Nei, håp ned da. Vi kjøper han på no-scope. Get no-scope, bitch. Å, herregud. Å, det er choke! Nei, det er choke! Global choke! MG. Kom igjen. Han er... Daniel! Daniel, oh my god. Hæ? Nei, da. Dineks, hva er det du driver med? I have Glock. Hello, team. I have no Glock. Oh my god, Dineks. Det er teknologisk eller annet.